Hei, fineste! I dag er det lørdag, og jeg skal kose meg med skalldyrfest med mine venner. Og vet du hva? Jeg kom over et prosjekt fra Stavanger. Det er et gründerprosjekt som er helt genialt. De leverer ferdigpakka en matkasse med skalldyr til helgekosen. Det som er bra, og hvorfor jeg valgte dette, det er fordi at de har ingen matsvinn, så det jeg bestiller, det er det de produserer, så vi slipper å kaste maten. Og så jeg kan velge ferdig komponert meny. Så jeg kan velge skalddyr, og også tilbehør, og dill, og sitron. Og så får jeg en pose med, med brød, som jeg skal bruke fra lokalbakeren. Og så majones og smør. Alt er klart her, og til og med servietta for å bruke, for å tørke hendene. Det er jo helt fantastisk. Jeg slipper å tenke på alt. Jeg slipper å gå på butikk og finne forskjellige skalddyr. Jeg slipper å ta opp vask etterpå, så vi kan bare spise og så kaste det, som blir igjen. Og så, det passer kjøleskapet mitt, ikke minst. Jeg kan bare sette det i kjøleskapet. Og sette det på bordet og se helt fantastisk ut, og slippe å servere og tenke på dette. Så, ikke minst, det er lokalt produsert hele varene, alt, hele pakka. Så jeg støtter Stavanger, og det gjør godt til hjertet mitt, spesielt nå i koronatid. Så det kan jeg virkelig anbefale. Og ikke minst, det er sunt mat, det er veldig godt. Og det er noe som luksusmat til og med. Så det er helt fantastisk. Jeg kan bare anbefale deg å sjekke det prosjektet.